Men jeg har lyst til at vi starter med Austertanasang. På det arket her som vi har delt ut nå, så var det det arket som vi hadde når vi stengte her. Nå er vi bare egentlig fryktelig glad for at vi har fått åpna døra. Og det som jeg nå først og fremst hadde tenkt i dag, det var jo at vi skulle få åpna det her dagtilbudet for eldre. Som vi håper å få, at de gamle her i bygda er interessert i å komme på. Og Austertanasangen, den er skrevet av Mona Veinar for mange år siden, og vi har brukt den i tykt og i tynt og i alle sammenhenger. Nå har jeg en litt sånn lav stemme, og så er jeg forsangen i De ustemtes kor. Så ikke så, ikke noe veldig god til å synge. Vi men, kan begynne nok så lavt i den tonen. Da begynner vi her. Hvis du aldri før har vært i Austertana, så kom og se på drømmeplassen min. Her er pent, det er et sand fata morgana, når sol og sjø har ramma gemaskin. La oss leve for hverandre. Hils drømmene fra meg. Ja, takk. Veldig takk. Veldig gøy, Øystein. Nydelig. Det var veldig flott. Ja, takk skal dere ha for dere hørte. Dere lytta jo andektig. Ja, det måtte vi. Såpass respekt man må ha. Men det er et svært og vanskelig stoff. Ibsen er jo den største, verdens største dramatiker. Så man blir aldri lei av å studere den karakteren. Men etter hvert som det fyltes på, til slutt var det kjapefullt, så ble ungene liksom presset fremover. Så de forreste guttene, særlig guttene, de satt på scenekanten sånn her. Og følte hun, nei, hvor de følte hun. Så vi kommer til til mor Åses død. Og i det jeg snur meg, så kommer det fra en av de guttene. Du! Hun er død! For å spare meg for det veldige sjokken. Jeg skulle gjerne truffe den gutten, for han var altså så opptatt. Det her blir virkelig som å hoppe etter virkola. Jeg har bare lyst til, for dere som ikke var her da når vi hadde sånn der innvielsesfest for dere, så skrev Else et dikt til meg. Jeg vet ikke om hun fikk hjelp av noen av mine mer skriveføre brødre, men hun har jo skrevet et litt sånn artig dikt om den tida som vi har gått igjennom nå, de her tre årene her.
Til Ester 12.8.17. Er du klar over hva du har gjort nå, Ester? Du skulle jo egentlig ta deg et langt semester. Men det er nødt ikke å fortelle hva du skal bedrive. Vi advarer og prøver å beskrive at livet som pensjonist hadde vært mye bedre enn å vente på en og annen tilfeldig turist. Lykke til med videre satsing. Det skrev min søster. Det var kjempebra. Jeg synes jo det var helt utrolig. Jeg lovte, og Henny har spurt etter det flere ganger. Så tenkte jeg, jeg må lese det opp, for jeg synes det var... Jeg fikk ikke høre det nå, fordi jeg fikk ikke høre det.